Takk for det, president. Vi har nå har passert 7 timer, så det begynner å kanskje nærme seg slutten, men det skulle jeg kanskje aldri sagt, for da hadde det vært ifølge tidligere taler her 2 timer igjen. Jeg synes bare sånn helt overordnet, så synes de det jeg innleder med i dag fremdeles står seg. Vi har hatt her en ganske bred tilslutning til det overordnede totalrammen i Nasjonal transportplan. Det synes som om stortingsflertallet, med da unntak av FRP, mener at rundt 1200 milliarder er et fornuftig nivå å legge seg på for den neste 12-årsperioden. Jeg opplever jo at det er en ganske bred tilslutning til prosjektporteføljen og hovedlinjen i Nasjonal transportplan. Jeg har kun registrert at SV vil omprioritere massivt fra vei til bane. Det vil være for så vidt MDG og Rødt også til dels gjør. Samtidig så er det vel veldig liten uenighet ellers knyttet til enkeltprosjekt, bortsett fra FRP som tydelig vil skrote Møreaksen, og Senterpartiet som vil kutte ned på Hordfast. Men utover det så virker det å være relativt bred enighet knyttet til den prosjektporteføljen som da ligger i NTP. Det som følger med tradisjonelle linjen er jo den uenigheten vi har om reformer, president. Jeg ser at jernbanereformen er det vel en ganske samstemt enighet, og nesten sagt, mellom Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV om at de ønsker å reversere den reformen. Det synes jeg er en dårlig idé. Jeg ser at Arbeiderpartiet opp og til legger inn midler på at de kan spare litt penger på å reversere jernbanereformen. Det synes jeg er forholdsvis kreativ bokføring. Når det gjelder Nye Veier, så er jeg litt mer undrende til den del av de signaler som har kommet i SV, og befriende tydelig i den forstand at de vil avvikle selskapet. Ikke det at de er enige med det, men i alle fall et tydelig signal. Senterpartiet skal ha større grad av politisk styring, kan det måtte innebære i praksis, mens Arbeiderpartiet og de to andre partiene ønsker å utrede nærmere fremtiden til selskapet. Det skaper i hvert fall en del usikkerhet, sånn som jeg ser det, med hensyn på hvordan disse ambisjonene er. Så registrerer jeg, president, at Intercity-ambisjonen skal ligge fast, det vil si Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV. Men hvis vi ser på budsjettet, ser på NTP og hva som legges inn, så registrerer jeg at Arbeiderpartiet legger inn 2 milliarder i utfordret hos Sverre Myrli på det i debatten tidligere i dag. Og det er jo ikke tilstrekkelig til å gjøre noe særlig løft på Intercity for å nå det ambisjonsnivået som ligger i Nasjonal transportplan 2018-2029. Så hva som reelt sett ligger i et sånt vedtak og i en sånn ambisjon, det blir veldig uklart så lenge den ikke fyller etter med penger.